Hallo, hallo YouTube, velkommen til en ny episode av Ludvig spiller Minecraft. Denne gangen skal vi teste en annen minigame. Jeg er fortsatt på Hive-serveren. De har jo masse minigames, så... Men ja, i denne episoden så skal jeg spille Splegg, eller SP-legg, eller ja, jeg vet ikke helt hvordan det uttales. Men minigamen er i hvert fall det at du skal kaste, eller skyte egg på sånne... hva heter den blokken her? Hardened clay. Sånn at de forsvinner, og så er det vel survival, om å være der lengst, rett og slett. Så, ja. Jeg har spilt et par runder, så jeg har vunnet i til og med. Jeg har vunnet egentlig... Jeg har alltid kommet på topp 3 når jeg spiller, så jeg vet ikke om jeg er god, eller om jeg bare spiller med noobs og sånn. Men jeg tror ikke jeg er så veldig god i det, men... Alle gangene jeg har spilt har jeg fått gå på topp 3, det kan jeg si, men... jeg gjør sikkert ikke det nå, til nå hvis jeg recorder, det er så dumt. Se, nå har jeg lyst til å spawne, og så starter vi jo nå om 3 sekunder. Ok, nå har vi begynt. Nå! Ja, så skyter vi egget, og så forsvinner plasmen, så er det om mer å overleve lengst. Jeg er ikke så veldig god, men vi får se. All the right things. Nei, nå skal dere dø. Faller jeg ned ut, det er så dritt. Hater Splegg. Nei, det er ikke det. Jeg synes det er dritgøy minigame, men du må konsentrere deg veldig og sånn. Det skal sies. Kom her da, kom her da. Nå er jeg dritt lei. Wow, det var nesten. Nå er jeg på siste plattform, så faller jeg ned nå, så faller jeg i døden, må jeg si. Det var like før jeg falt. Han der falt tydeligvis, så det er litt synd. Det er synd når folk dør så... ...for tidlig. Kom igjen nå. Nå føler jeg på meg at jeg taper hardt, fordi dette er ikke noe særlig bra runde for meg. Nei, du seriøse. Der tappte jeg. Det var ikke så bra runde det her. Men, vi ses i neste runde. Hallo, og velkommen til en ny episode av... Eller en ny runde av Splegg heter det. Denne gangen så føler jeg på meg at vi skal greie det. Nå skal jeg virkelig gi hjernen og greie dette her. Kanskje det er litt mer sånn dodging, så greier man det. Du må liksom ha sånn... Du må ha en blanding mellom dodging og... Nå må du dø, Kermit the Frog. Ingen liker Kermit. Eller... Kermit plays Minecraft, det er kult, men Kermit the Frog, altså han frosken, han liker ingen. Jeg liker han egentlig, for å være helt ærlig. Han er skummel. Det er lov til å si at han er skummel. Dø! Så holdt jeg på dø selv. Jeg skal vinne denne runden for dere som har subscribet for meg. Så skal jeg vinne. Jeg gir meg ikke før jeg vinner en runde, men tappte jeg igjen. Det er ikke så lett, men vi ses i neste runde. Hallo, velkommen tilbake til en ny runde av Splegg. Denne gangen. Kanskje vi greier det. Men det er ikke sikkert, for jeg er ekstremt noob i dette her. Jeg føler nå at mens jeg recorder også, så går det enda mer dritt enn det det vanligvis gjør. Jeg er ikke så god i Splegg fra før, men når jeg recorder så... Jeg vet ikke, jeg konsentrerer meg mer på snakkinga enn jeg gjør på gameplay. Om jeg skal konsentrere meg på gameplay, så blir det veldig stille og sånn, og det blir sikkert kjedelig å se på, så det... Det velger jeg i hvert fall ikke å gjøre, kan du si. Men jo, nå vinner jeg, altså. Tro meg. Dø! Du skal dø da. Dritt! Jeg vil ikke dø. Åh, nå begynner det å bli lite plattformer å hoppe på her oppe, hvertfall. Det gikk så greit å komme ned her, så blir du ferdig med det. Så når du er her nede, så har du egentlig... Du har litt bedre plass å bevege deg på, sånn. Så det er litt bedre, egentlig. Oi, spade. Nå kommer du her, sånn lille dritt. Nå, din ku! Jeg tok kua, vet du. Kuer skal ikke spille Minecraft, sånn er det bare. De er med i Minecraft, sånn er det.
ku... Du er... Man does not simply blir en ku, liksom. Det er litt sånn... Det er ment til å være i spillet, ikke at du skal være dem. Men jo, for all del. Bli kuen om du føler for dem, men... Ja, det er litt sært, men når folk har kuskin, synes jeg i hvert fall. Det er dyreskin generelt. Og nå er det... Ikke så veldig mange igjen. Står en jævla på plattformen der, da. Han står egentlig bare og hviler seg, han på... Han står egentlig og ser på. Kukken. Der så... Der tok vi en. For å spille sammen med oss. Og sammen med oss store gutta. Hvorfor står Spider-Man i lufta? Er det blitt lag eller noe? Spider-Man står visst i lufta, så... Jeg vet ikke om vi vinner runden da. Spider-Man valgte å bli OP og sånn nå, liksom. Spider-Man er jo OP fra før, da. Det der var nesten så jeg tok han der, faktisk. Han der tok jeg. Men Spider-Man, du jukser. Du kan ikke fly, vet du. Det er ikke sånn du spiller. Det skal være 5 stykker igjen. Jeg ser jo bare fuckings 2. Og det er Spider-Man og han her. Kan det at noen står og gjemmer seg, da. Men jeg tror ikke det er 5 stykker igjen, er det det? Men Spider-Man er OP og udødelig og sånn. Skjer med det. Hvem er som hacker? Han ene skrev at han hacker. Ja, Spider-Man hacker i hvert fall. I så fall. Jeg vet ikke om han der hacker. Adam. Ja, Adam hacker. Enig i den, altså. Ellers er det lag. Enig. Men kom her nå. Jeg vinner for dere, YouTube. Han der og sånn... Vil ikke gi seg. Begynner å få liten plass til å hoppe på nå, din... Lille dritt. Bare hoppe rundt han her. Og håpe på det beste. Det er ikke alt så lurt. Men han som hacker var... Hva skal jeg liksom gjøre med han? Om jeg ikke er å slå han her, så tar jeg det som en seier og så. Fordi at han andre hacker jo, så han har egentlig tapt. Tappte hun når han skudde packen sin. Hacking er noe dritt i spill, altså. Du blir vittne til en fuckings hack i Splegg. Da vet du at Minecraft begynner å bli snudd opp ned. Men der døde han. Hva nå? Er jeg ikke alene igjen her nå? Tror jeg egentlig har vunnet. Det er jo ingen flere. Eller er det? Nei, jeg tror jeg egentlig har vunnet nå. Hvertfall etter det jeg kan se. Det er ingen flere. Det står at det er 4 stykker igjen, og det er egentlig litt bullshit, fordi det er jo bare meg og Spider-Man, og Spider-Man hacker, så... Jeg tror jeg vant. Jeg tar det her som en seier nå, altså. Om ikke det er en drittsekk som holder shift opp på en av plattformene her. Men, oi, nå spruta jeg litt mer egg her. Er det en til her? Det var sikkert bare noe glitcha. Nei, men det ser ut som jeg vant, rett og slett. Eller... Nei, jeg har vunnet. Der nede er den. Hæ, hva er det for noe dritt da? Det er hacks. De er der nede, ja. Han går ikke an å treffe. Nei, men da har jeg vunnet. Resten hacker, så... Fuck de. Hva skjer med hacks og sånn da? Det trodde jeg de hadde preventet på serveren, men tydeligvis ikke.
Ellers så kan det hende at det er dritlag, og at de lagger og bare står her, og det står at det er folk med i gamen. Det kan godt hende. Men jeg tar det her som en seier nå, siden Spider-Man står her. Han står i mid-air. Skyter når jeg... Når jeg skyter på han, skyter han. Det er fucked. Men jo, tusen takk for at du så på denne episoden av Splegg. Jeg håper egentlig at jeg vant. Jeg tror i hvert fall det, fordi... Der er han ene. Så det er bevis på at han er der. Der er han andre, og så er det en som står her. Og så er jeg den siste. Alle de er borte fra banen, så jeg har vunnet. Men jo, tusen hjertelig takk for at du så på episoden av Splegg. Håper du vil se mer minigames. Like hvis du vil se mer minigames. Så ses vi i neste episode. Ha det bra. Hva faen er det her for noe sted da? Hva drittsted som bare er her, det er ikke noe dritt. Da lærte dere det. Det her er et drittsted som bare er til fint. Men her inne da. Ærlig talt, så må jo være noe skist.